Relasjon og holdning i PET. Kristoffer Ludvigsen, som er psykolog ved PET-seksjonen i Vesterviken. Vær så god, du får 5 og 20 minutter, og jeg gir et tegn når det er 5 igjen. Takk for det. Takk for det. Skal vi se. Skal vi koble på den her igjen. Den er på, ja. Nydelig. Sånn. Der, ja. Min presentasjon er ganske grei sånn sett. Det er egentlig bare ett bilde. Så vi kan holde oss til her. Jeg må si, vel blåst, Didrik. Det er vel på en måte det... Det er med litt mer sånn hamring fra deg, så skal jeg ta tempo litt ned. For det jeg skal snakke om, det er noen av de temaene som går igjen i PET-behandling. Og på en måte prøve å gi et innblikk i hva er det som skjer i terapirommet. Hva som foregår mellom de som kommer til behandling og de som gir behandling. Og en psykiater som heter Helen Kubler-Ross, hun sier sinnet mitt, det er som et skummelt nabolag. Jeg prøver jo ikke gå dit alene. Og for oss mennesker kan det jo være litt sånn at når vi har det vanskelig, så er det fint å ha noen å spille på lag med. Ha noen å forholde oss til. Og når man tenker på terapi og behandling, så er det lett å tenke at man skal få til en endring. Det er noe som skal skje. Man skal endre forhold til situasjoner, til tanker og følelser, til andre mennesker. Men i PET så starter vi ikke der. Vi starter ikke med endring. For en endring, altså den på en måte jager mot at noe skal bli annerledes, det kan også komme i veien for å se den andre, for å møte dem der de er. Så vet du, så starter vi ikke med å spørre hva du kan gjøre annerledes, eller nå skal vi sette oss ned og endre forholdet litt til vanskelige tanker og følelser. Vi forsøker å se den andre. Vi kan si ting som: det virker for meg som du kjenner på en håpløshet, en tomhet. Og på en måte, noen som blir møtt på denne måten, bare med et menneske som prøver å se inn, kan oppleve det som veldig frustrerende. De er på en måte i det her skumle nabolaget, og det de ønsker at noen skal dra de ut raskest mulig. Så når vi sitter i rommet og prøver bare å se inn, bare være med dem, møte dem på en måte i der, så kan vi også si ting som: det virker for meg som du kjenner på en oppgitthet, sinne, sårbarhet. Og for andre som kommer til behandling, så kan bare det å sitte i samme rom med et annet menneske være veldig skummelt. De opplever liksom den andre som noen som bare lokker de lengre inn i dette nabolaget, bare å være der. Og dette kan vi også møte. Vi kan si ting som: jeg vet ikke hvordan det er for deg, men for noen kan oppleve som man er ganske gjennomsiktig. Bare når man sitter med en annen, som noen på en måte ser rett inn til det man prøver helst å skjule. Kan oppleves som et press på å liksom måtte si noe, prestere, eller man kan føle seg fanget i et rom på en måte med den andre uten noen mulighet til å komme seg ut. Og det er på en måte et paradoks at vi mennesker, vi ønsker å bli sett, anerkjent av en annen, og samtidig kan det å bli sett og anerkjent, det kan være noe av det mest
skremmende og vanskeligste, og særlig med de som har en erfaring om å ikke ha blitt det. Man kan bli redd for avvist, bli avvist, man kan bli redd for om noen skal skade en eller utnytte en. Og Stein Meren skriver i diktet sitt Bønn: vi ber ikke om utskrifter. Vi ber ikke om forsikringer, diagnoser. Vi ber ikke engang om overbevisninger. Vi ber om å bli sett av en annen. Og vi ber om et ansikt. Og det er der vi starter terapiprosessen i Bedt. Om forsøket, som Didrik var inne på her, med å se bak diagnosen. Se bak angsten, bak håpløsheten, bak unngåelsen, bak sinne, bak sorgen, bak smerten, og helt inn til mennesket som sitter bak der og har alle disse opplevelsene. Og forsøker å se dem uten å gjøre noen ting for å fjerne. Og dersom vi klarer det, på en måte få noen øyeblikk med glimt, der vi liksom vi får sett den andre, og den andre opplever seg å bli sett, så åpner også rommet seg for en nysgjerrighet. Og vi kan begynne å spørre: hva er det som er viktig i livet ditt? Hva er det som er meningsfullt? Hva er det du pleier å gjøre når det blir vanskelig? Og hvordan kommer det i veien for å gjøre det som er viktig? Vi etablerer på en måte to ytterpunkter. På den ene siden så har vi frykten og angsten, smerten, det vonde. På den andre siden så har vi det som er meningsfullt, det som er viktig. Og så ser vi på hva gjør du for å flykte fra angsten og det vonde? Og hva gjør du for å kunne bevege deg mot det som er viktig? Og for noen så er det her også provoserende. De både sitter i sin opplevelse at det er noe umulig. De kan håndtere selv. Og så kan ikke de begynne å velge hvilken vei de skal gå. Og Irving Yalom, han skriver: ansvar, men i den grad jeg tar ansvar for mitt liv, er jeg også alene. Ansvar betyr eierskap, og når jeg vedkjenner meg eierskap i livet, så må jeg også gi avkall på troen om at det er noen der som former og beskytter meg. Og det viser på en måte til et annet paradoks, at vi ønsker å ha eierskap og styringen i livet vårt, og samtidig så ønsker vi trygghet og beskyttelse. Og det å ta valg, være aktiv i sitt eget liv, det handler også om å risikere. Risikere utfall, konsekvenser av de valgene vi tar. Og for noen da, så kan det bli mer trygt, eller oppleves tryggere, å være en passasjer i livet. Ikke å måtte legge valgene utenfor seg selv. Og i Bedt så løftes dette også frem. Vi setter på en måte en linje om fra da og nå, en grense mellom det, og så sier: vil du fortsette å flykte? Vil du fortsette å gjøre det som holder angsten og ubehaget på avstand? Eller vil du bevege deg mer mot det som er viktig for deg? Og dersom vi kommer dit, så hvor pasienten ønsker og vil være en aktiv del av behandlingen, og det der gjør det ganske tydelig at det er ikke nok på en måte om å ville at noe skal bli annerledes. Man må også ville handle annerledes. Men er pasienten, eller den som kommer til behandling, med på det? Da begynner vi å utforske det som Didrik var inne på her, med hva er det de konkret gjør for å holde dette vanskelige angsten og smerten på avstand. Og til mennesker som ikke har en klar formening om
hva det vil si på en måte de flykter fra. De har ikke satt noen ord på katastrofen. Så spør vi, hva er det du pleier å gjøre når det er vanskelig? Hva kan du forestille deg ville skje hvis du kunne velge å ikke gjøre det? Så går vi runder på runder til vi har fått satt en ord på den opplevelsen som Didrik tegnet opp her. En katastrofe måte som de tenker vil inntreffe hvis de slutter å gjøre det de pleier å gjøre for å holde dem på avstand. Og til de menneskene som har en formening om hva det er de flykter fra, og har bestemt seg for at de ønsker å utfordre seg for å gå mot angsten, så kan vi si, jeg forstår det slik at du har bestemt deg for å utfordre deg på det du gjør for å holde angsten på avstand. Jeg legger merke til at du sitter vendt bort fra meg. Kan du forestille deg hvordan hadde det vært hvis du hadde valgt å sette deg litt mer rett om? Kan du velge å gjøre det? Kan du velge å snu deg tilbake? Og så utforsker vi. Hva la du merke til? Var det noen forskjell på sånn du forestilte deg det var å snu deg? Og sånn det faktisk var? Var det noen forskjell på når du satt rett overfor meg og når du satt med på siden? Og sånn går vi runde etter runde for å se hva er det de gjør her og nå i terapirommet med et annet menneske for å holde av den på en måte, katastrofen på avstand. Og til de som har gått flere runder med dette, man har en formening hva det er de flykter fra og hvordan de flykter her og nå med den andre, så inviterer vi, så fint det heter, å bare la det stå til. Kan du velge å sette deg mot meg, rette deg på ryggen, løfte blikket, legge merke til hvordan det er. Og da, etter hvert, måtte man gjøre det dag etter dag, så får man også noen erfaringer med at det å unngå de sinneopplevelsene, det er ikke så farlig som man hadde tenkt eller vært innstilt på. Og det er et viktig prinsipp dette også, at det kan høres på en måte banalt ut, bare endre en sittestilling, endre et blikk. Men for de som kommer til bedt, så kan det være utrolig skremmende. I bedt så sier vi at det er som å hoppe ut fra 10-meteren i et basseng uten å vite at det er noe, om det er noe vann i det hele tatt som tar deg mot der nede. Og for en tidligere pasient, hun beskrev det sånn at det er som bare det å bare sitte i et rom med et annet menneske, legge merke til hvordan det var på innsiden, for å ta imot den invitasjonen. Det var som å hoppe i døden. Og det valgte hun å gjøre igjen og igjen. Og vi gjør det klart at det er invitasjoner. Det er ikke noe noen må gjøre. Løfter hele tiden at det er bevisst valg. Og hvis man skal bryte paradokset om med angst, om at jo mer du flykter fra det du er redd for, jo mer redd blir du, og jo mer låst blir du, så handler det om å ta bevisste valg. Om å velge å gå mot det som er vanskelig, slutte å gjøre det vi vil, eller det vi pleier å gjøre, for å unngå det. Ja. Og jeg tenker, dette må også gjøres, eller det er også et prinsipp at det må gjøres uten en forsikring. Inviterer igjen og igjen, ta valg,
erfare, og så kommer også som oftest, eller i hvert fall noen tilfeller, det som Didrik var inne på, alle disse andre følelsene, alt det andre som ligger på en måte inni det her kaoset. Så jeg tenkte jeg ikke skulle si mer enn absolutt nødvendig, så jeg vil bare runde av det med å si at på en måte noen av de temaene som går igjen, som vi har vært innom nå, så handler det om å se det andre mennesket, anerkjenne deres opplevelse. Det handler om å vise til ansvar og hvilke handlinger de velger å gjøre den ene eller den andre veien, altså mot det som er viktig for dem, eller vekk fra det som er skummelt. Og det handler om å invitere dem steg for steg til å møte denne katastrofen med et annet menneske i terapien. Og for å kunne jobbe sånn, så handler det på en måte mer enn ord. Det handler om en holdning. Og vi var inne på den tidligere her, det må på en måte sitte i ryggmargen på den som møter pasienten, at livet er smertefullt, og det vil fortsette å være det. Det må også sitte i ryggmargen det at tanker og følelser, de er ikke farlige, de kan ikke bli farlige. Og at hvert enkelt menneske, uavhengig av omstendighetene, så skaper vi vårt liv minutt for minutt ut fra hvilke handlinger vi gjør og hvilke handlinger vi velger å gjøre. Ja, da har jeg god tid igjen. Hva skal vi gjøre? Takk.